skiftet kurs til å kjøre rett inn i speiderbåten, som sank etter bare et par minutter. Vart skjermet for pressa I dag, men kunne dra hjem til Norge hjertet I dag, glade for å være det gjør det I dag. Tidlig I førmiddag var det full aktivitet hos bergingsselskapet Multraship, som har fått